Vi skal nå se lite grann på symaskinen, som jo har vært i mange år en del, en naturlig del av en husholdning. Så når man som ung kvinne flyttet hjemmefra for å stifte familie, så var det en symaskin som sto høyest på ønskelisten, fordi det var en dyr investering som man skulle ha. Den kostet fort vekk halvannen månedslønn, og de færreste kunne betale den kontant, så man tok den også på avbetaling. Og hvorfor var det så at symaskinen var så viktig når man skulle få sin egen husholdning? Jo, det var jo fordi at man ikke kunne bare gå og kjøpe tingene i butikken som vi kan gjøre i dag. Man skulle sy klær til barna, for eksempel, eller sy sine egne gardiner, og ikke minst så var det ganske mye arbeidstøy som skulle repareres. Og derfor var symaskinen en helt nødvendig del av husholdningen. Egentlig like mye som kanskje en vaskemaskin eller en god kaffekjele. Det er blitt veldig moderne å være litt retro. Man kjører kanskje en retro-stil, man baker cupcakes, og ikke minst så gjenbruker man og redesigner ting som er av en god kvalitet. For den moderne kvinne så er det viktig at vi tar vare på verden og bruker det som allerede er godt, og ikke bare kaster det vekk når vi er ferdig med det. Noe av den viten som vi har hatt om hvordan man reparerer et hull, hvordan man legger opp jeansbukser for eksempel, pluss reparerer i de nye stoffene, jersey-stoffene, det kommer også huller der. De tingene har man kanskje ikke hatt så mye fokus på, men det er det vi skal vise i dag, hvordan man kan fikse og lage reparasjoner selv. Det finnes mange forskjellige typer huller. De hvor stoffet er slitt vekk, og de hvor man har kanskje revet opp en stoffet på denne måten. Og det vi skal huske, det er at vi skal alltid lage reparasjoner, ikke i ett lag stoff, men i to lag stoff. Det finnes forskjellige måter å få disse to lagene med stoff på. Den enkleste er kanskje å stryke på noe stabilisering som gjør at stoffene ligger fast, pluss at det da får et ekstra lag stoff. Er hullet veldig stort, for eksempel, kan det være en god idé å bruke en rest av en annen bukse, sånn at man kan få en litt jevnere overgang. Har man et hull som ikke er så stort, så kan man bruke en vannløselig stabilisering, hvor man syr over, men at den blir borte etter at man har reparert det. Så er jeg klar til å begynne å gjøre reparasjonen på buksene. Og dette hullet er jo ganske stort og åpent. Og så hadde vi den som var mer en rift eller en reve på her. Og på det store hullet så velger jeg å ta en lapp og klippe til. Sånn at jeg måler så den er litt større enn selve hullet. Og jeg velger bare en firkantet lapp, på den måten. Viktig å sette den veien, og gjerne også kanskje følge den samme vevingen. Og så tar jeg denne og lager en litt større lapp av den. Og det som er smart når man skal stryke på ting, det er faktisk at man unngår å lage rette hjørner. At man faktisk, det holdes bedre på plass hvis man lager noen litt runde former når man stryker disse på plass. Så legger jeg den over her nå, og så stryker vi. Og så kan jeg jo forberede til det andre hullet også. Se. Gjør det samme, sørger for at jeg lager en som går godt på utsiden. Sånn, og avrunder hjørnene litt, sånn at det ikke er noe som henger seg så opp, men at lappen da har mulighet for å være der. Vi ser. Sånn.
lägger den ovanpå sån. Och ett smart trick det är när vi ska stryka detta fast, det är att vi har något emellan strykjärnet och stabiliseringen så att det inte klistrar sig fast på själva strykjärnet. Nå har vi forberedt til å stoppe og fikse buksene. Vrenger jeg benet tilbake igjen. Og nå ser dere at jeg har fått en fin blå farve på baksiden her. Og så har jeg fått lagt det fint ned. Det neste jeg skal gjøre er å ta av selve sybordet. Fordi det er viktig at vi har friarmen som vi kan tre selve buksebenet på. Jeg tror vi skal starte med å fikse det store hullet der. Og det gjør vi ved hjelp av den veldig tradisjonelle stoppefoten. I tillegg så har jeg mulighet for å spenne stoffet opp i en stoppering som jeg fester på symaskinen. Og så gjør det veldig enkelt å frihåndsy for å stoppe hullet i buksene. Disse stopperingene de finnes til alle Berninas modeller. Det du skal være oppmerksom på er at de har litt forskjellig lengde, sånn at du skal kjøpe den som passer til din maskin i forhold til hvor lang friarmen er på den maskinen som du har. Klemmer bare stopperingen sammen, og denne fører jeg inn under buksene, så den ligger bak hullet. Setter den her på og klemmer det litt på plass. Så det ser sånn ut. Sånn, nå trer vi buksebenet på friarmen og drar den rundt hele veien. Sørger for at det ligger sånn ganske vannrett og at nålen ikke skades. Og så hvis dere ser her inne nå, så har jeg et lite hull i selve friarmen. Det er ikke til olje, men det er til denne stopperingen som skal på plass. Og hvis jeg nå tar den siste del av buksebenet, sånn at den er tredd helt fint inn, og da er det godt å ha god plass her, så ser dere at jeg kan bevege denne utrolig enkelt når jeg da skal i gang med å stoppe. Vi er nå klare til å sy, men før jeg satte selve stopperingen på plass, så hadde jeg senket transportøren, fordi da er det ikke noe av tennene som tar imot, og jeg skal nå starte med å frihåndsy litt frem og tilbake. Jeg starter da over på kanten, sånn at jeg får festet litt, og senker foten ned. Så. Det er fint å lage noen sånn litt ujevne sømmer på tvers over, fordi da får vi festet det litt over det hele. Så. Det som er litt utfordringen når man skal reparere noe i jeans eller denim, det er jo at det ikke kun er en farge på stoffet. Så jeg har prøvet her nå å velge en tråd som ligger så tett opp til den fargen som buksene har. Alternativt kan du jo velge å ta en litt lys tråd som vises på noen av de litt lysere områdene, og en litt mørkere tråd og prøve å flette det litt sammen og veve det litt sammen når du syr frem og tilbake. Det smarte med denne stopperingen, det er også at om barna får hull på strømpebuksene, på knærne, så er den jo så liten at man kan godt montere den på en strømpebukse, eller også noen strømper hvor man har fått hull på hælen, så kan man reparere det.
Da vil jeg nok anbefale å bruke den vannløselige stabiliseringen på baksiden, så man kan skylle det bort når man har foretatt reparasjonen. Så skal vi i gang med å reparere den andre type hull, og det var en rift som vi har fått i buksene. Og det som er deilig når vi skal reparere denne type huller, det er at på symaskinen så har vi noe som kalles et stoppeprogram, og de finnes på nesten alle Berninaer som er elektroniske. Og det deilige det er at man kan programmere selve lengden, og så vil maskinen hjelpe deg å gjøre resten av arbeidet. Stoppeprogrammet ser ut som det her, og det er søm nummer 20 eller 20, og jeg trykker på knappen her, og 2 og 0, og som vi ser så stiller maskinen inn stingbredden og stinglengden, og den forteller også hvilken fot jeg skal ha på når jeg skal sy. Og så blinker det auto, og det vil si at når jeg da har fått programmert hvor langt sømmen skal være, så vil den huske lengden for meg. Ja. Skal vi se. Det er smart å ha litt styr på både symaskintråd, men også disse trådene som jo ofte kan komme, de, hvis man vil, så kan man jo rense litt opp og klippe noen vekk, så sårkanten blir renere. Men det jeg gjør nå, det er at jeg prøver å måle, sånn at jeg starter litt inne på stoffet, og så kjører jeg litt frem. Og når jeg kommer så langt frem som jeg synes jeg skal være, så trykker jeg på returknappen. Og da vet maskinen hvor langt den skal sy, og så vil den hjelpe meg med resten her nå. Så syr den tilbake og frem. Imiterer vevingen i stoffet, så den stopper ikke på samme sted hele tiden, men den vil flette det litt inn i stoffet. Her ser dere nå, det var jo bredden på selve åpningen av foten. Så nå har jeg fått reparert et stykke, men det er jo fortsatt litt mer å reparere, så da flytter jeg den bare litt til siden, og så kan jeg gjøre neste moment, og da behøver jeg ikke å programmere, for nå vet jo maskinen hvor langt jeg vil at den skal sy. Jeg sa jo at maskinen hjelper oss, og det betyr faktisk at nålen starter, hvis dere ser, helt her over i venstre side. Og så når den syr frem og tilbake, så flytter nålen seg ut, og så til slutt så avslutter den over i høyre side. Ja. Men vi har også den der, så på syden enden var jeg. Så. Stoppeprogrammet, det kan jo også brukes kanskje litt mer kreativt, hvis man har fått et hull et eller annet sted som ikke er så lett å fikse uten at det blir veldig synlig, så kan man jo gå den helt motsatte veien og gjøre noe som er virkelig synlig. Og her har jeg valgt å lage et kryss. Jeg har sydd den ene veien og så den andre veien for å imitere litt av designet i t-shirten.
Som dere ser, så har jeg også valgt noe vannløselig stabilisering, som jeg da bare skyller vekk når jeg er ferdig med å reparere t-skjorten. Så er vi kommet til den siste type hull, som for meg har blitt mer og mer alminnelig, og det er disse her små, små hullene som vi kan få i jerseystoffer. Og de kan være litt vanskelig å fikse hvis man da vil gjøre det litt usynlig. Så da går jeg den helt den andre veien igjen, og gjør noe som jeg har gjort på t-skjorten her, og faktisk bruke en av dekorsømmene på symaskinen, og dekorerer over selve hullet. For å få en litt hyggelig søm, så går jeg opp og velger en av dekorsømmene, og man kan ta en liten blomst, eller man kan ned og ta en slags liten snøkrystall, eller en stjerne, det vil også fungere godt. Og jeg velger nå denne lille stjernen her, eller snøkrystallen. 66. Og så er det viktig, hvis man vil ha litt hjelp av maskinen, at man trykker inn den knappen som gjør at den vil bare sy den en gang. Og da behøver jeg ikke holde øye med maskinen, men den vil stoppe når den er ferdig å sy den ene sømmen. Jeg har montert en fot, en åpen broderifot, fordi det er det enklere for meg å se hvor jeg skal plassere foten i forhold til hullet. Og så har jeg tatt frem noe av det vannløselige stabiliseringen som jeg har som rester etter når jeg har brodert. Og dette legger jeg ovenpå stoffet, fordi da vil også dette hjelpe maskinen å legge stingene veldig pent når det da ligger ovenpå. Så er det å... Før vi skal reparere hullet, så kan det være fint å lage en liten test for å se hvordan maskinen legger stingene. Og nå har jeg gjort det, så jeg vet den vil ta et skritt frem og så kjøre på denne måten her. Fordi det er jo viktig når man har et sånt lite hull og en liten søm, at man faktisk når å dekke over der hvor problemet er. Her er så den lille sømmen ferdig, den lille snøkrystallen. Og i stedet for å bare ha en og en, så kan man jo flytte og posisjonere sånn at du får laget et eget lite mønster. Det kan se litt merkelig ut å bare ha en. Og i stedet for å klippe av tråden på vanlig måte, så drar du noen av trådendene ut. Og så tar du en stoppenål og fører de om på baksiden. Og der kan det være smart å knyte trådene sammen, så har du sikret det i stedet for at det rakner opp. Og her er så t-skjorten ferdig. Den har jo fått faktisk et helt nytt lite design som ser riktig søtt ut. Og det vannløselige stabiliseringen, det er jo som sagt da nødt til å bli borte i vann, så jeg har bare lagt den lille t-skjorten ned i vannet for å skylle bort stabiliseringen. Det å legge opp bukser, spesielt jeans eller cowboybukser, det kan være litt en prøvelse. Men det er en smart måte man kan gjøre det på, ved å bruke den originale folden eller fallen, og jeg har laget en her hvor dere ser at man bretter bare buksene på denne måten, og så syr vi langs med den originale fallen. For å sy opp jeansene på denne måten med den originale folden, så monterer vi på fot nummer 4, som er blikslås, lynlås, glidelåsfoten. Vi spoler også opp undertråd og bruker en trådfarge som matcher så godt som det kan til jeansstoffet. Buksebenet er her ferdig foldet, og så fører vi det inn på friarmen
og sætter foten så tæt som vi kan komme ind til den originale folden. Når vi skal sy, så skal vi huske at flytte nålen ut i ytterste venstre position. Og det er derfor denne foten er så smart at bruge, fordi vi kommer så tæt indtil, mye tættere end det vi kan gøre med nogen af de andre føttene. Og så bretter vi den ind, og så er den helt som den var da den blev købt. Jeg får ofte spørgsmål om, hvordan man måler ud, hvor lange buksebenene skal være. Og det vigtigste er egentlig bare at måle op det ene. Og så lægger jeg buksene flat, sådan som jeg har gjort her nu. Og med denne metoden så har jeg bretten på denne måten. Og så bretter jeg bare den andre op. Sørger for at de bliver sådan like lange. Og jeg ser om jeg skal justere en lille smule. Så, og her skal vi kanskje ta litt mer. Så, og så har vi fått buksebenene like lange. Denne metoden passer best for de bukser som har ganske rette eller lige ben. Hvis man skal klippe vekk veldig mye, og benet er smalere nede enn oppe, så vil det være bedre at bruge en anden metode, som jeg skal vise nu. Her har jeg nu klippet af et bukseben og skal folde op, så jeg starter med at brette og forsøger at finde sådan at jeg får en centimeter cirka fold. Og her kan det blive ganske tykt, og da er det smart at bruge stofklemmer til at sætte fast stoffet i stedet for at forsøge at presse igennem en knappenål. Så kan vi arbejde os rundt og sætte så mange stofklemmer som vi har brug for. Det som er så specielt med jeansene, det er jo disse kraftige stikningene som de er syd med. Og farven er sådan lidt over i det orange, lysebrune, og tråden er veldig kraftig, så at det giver en flot dekor. Her har jeg brugt en tyk tråd i overtråden, og samtidig en lidt tyndere tråd i undertråden. Og for at stikningen skal lægge sig pent, så har jeg øket trådspændingen op til cirka 6, fordi da vil overtråden trække undertråden, så at den kommer til at lægge sig pent lidt ovenpå stoffet, i stedet for at den kommer for langt ned. Og så har jeg selvfølgelig øket stinglængden, så at den ligger på rundt 3,5. Om du ikke har den samme farge på tråden som jeansene har, så men har kanskje en tråd som er lidt tynnere, så findes det en anden metode at gøre dette på. Og det er at bruge vanlig symaskinstråd, men vælge søm nummer 6 her, som også vælge den forstærkede eller trippel rettsøm, ligesøm, raksøm. Og da har jeg valgt bare den standard indstillingen med rundt stinglængde på rundt 3. Og så har jeg fortsatt ganske høy overtrådspenning. Den ligger fortsatt på 6. Så her har vi også en veldig flott søm, og på baksiden så forsvinner den og smelter helt ind i stoffet.
Hva er det som gjør at det er smart å ha en egen fot til å sy jeans? Jo, noe av svaret ligger i den åpningen som finnes her. Her har nålen veldig liten plass å gå ned, det vil si at foten hjelper å legge stikningene veldig pent. I tillegg, når vi ser på baksiden, så har vi et eget spor som sømmen eller stikningene som vi har sydd transporteres eller mates vekk, sånn at vi får en god transport eller matning hele veien rundt. Når jeg nå velger å sy fra forsiden, så kan jeg enten bruke foten til å måle langs med kanten, men det er enda enklere om jeg monterer denne lille guiden, som hjelper meg å holde sømsmåne eller sømrommet helt eksakt hele veien rundt. Så går vi i gang med å sy. Jeg tar det litt stille og rolig, så jeg selv kan henge på. En annen idé er jo også at man faktisk har nålstopp nede, sånn at jeg ikke får det her til å flytte på seg. Så da syr jeg videre. Så er det jo at vi kommer til noe som for de fleste pleier å være et problem, og det er her hvor det blir disse 9 lagene med stoff over i hverandre. Bernina har laget noe som hjelper oss her, og den ser ut sånn. Det er kanskje mange som har undret seg over hva det er for noe. Den kan slås ut som en slags vifte. Og dette her er det Bernina kaller for kompensasjonsplater, eller nivåplater. Og det er fordi at vi kan legge den bak foten når vi kommer over her hvor det er tykt. Og så vil vi få hjelpe foten med at den er rett, i stedet for at den peker oppover når den kommer over det tykke området. Så la meg sy litt til og vise det. Jeg vet ikke helt om dere kan fornemme, men foten står ganske steilt oppover. Det vil dere se på bildet her nå. Så jeg velger å løfte foten litt opp, og så merker jeg etter om, legger den på den måten, så merker jeg etter om jeg skal ha 1 eller 2 plater under, for at foten skal få den riktige vinkel. Og jeg tror at 1 i dette tilfellet holder. Sånn, så kjører vi stille og rolig over. Og så er det bare å kjøre videre. Rundt så har jeg jo denne tråden som jeg da vil dra tilbake på baksiden, og jeg bruker pinsetten her for å prøve å gjøre det så presist som jeg overhovedet kan. Sånn. Så jeg fester ikke noe her, jeg tar heller og drar de tilbake på baksiden. Sånn. Ser det ut når vi da har kjørt hele veien rundt. Og hvis du er spent på hvordan det ser ut på den lille høydetoppen vi hadde, så la meg vise det. Så ser det ut på den måten. Så har vi fått lagt opp et bukseben, og jeg håper at du ser en fordel i å sy det fra forsiden.
det du bare sørger for er at trække disse trådene tilbage på baksiden og hæfte det eller feste det, sådan at du vil få en veldig flot søm hele vejen rundt. Jeg foretrækker nok denne type tråd, men hvis det er vanskelig at finde den rigtige fargen, så kan det absolut lade sig gøre med trippel ret søm også. Et andet lite trick som kan være smart at vite noe om, det er hvis en søm har gått op og du skal reparere den. Nogle gange så har du ikke så mye sømsmån eller sømrom, sånn at du kan skjære vekk, for eksempel hvis du har en overlock. Da kan den elastiske rettsømmen eller raksømmen, lisøm, den kan være et godt alternativ. På de nyere Bernina-modellene så finnes det en søm som heter nummer 9, og det er den her lille, det ser ut som en liten rett søm, eller rak søm, lige søm, men den er faktisk en liten, går nesten som en liten forsøvet sikksakk. Og maskinen stiller inn stingbredde, stinglengde, så vi er klare til å sy. Og jeg velger å sy dette veldig elastiske materialet. En smal søm som er veldig strekkbar, der hvor man kanskje har brug for det, hvis det har gått en søm i baken, så har man da mulighet for hurtig å reparere den. Nå har vi jo lagd riktig mye praktisk og fornuftig, men det finnes jo også en annen morsom ting vi kan bruke, for eksempel stopperingen og stoppefoten til. Her har jeg klippet et hull, og jeg kom til å klippe et litt stort hull til å starte med, så jeg spente den opp, og så har jeg klippet et hull i stoffet. Og nå er jeg så frekk at jeg ikke bruker den her stabiliseringen, vannløslig stabilisering, men jeg kan med denne maskinen sy rett ut i ingenting og lage noe som kommer til å ligne en slags spindelvev. Jeg har nå selvfølgelig senket transportøren, også eller mataren, og så senker jeg foten ned. Og det jeg kommer til å gjøre er å feste litt på siden. Så. Så syr jeg stille og rolig over på den andre siden. Feste litt. Og nå tror jeg jeg vil klippe av de trådene som henger med her, så vi ikke får de inn. Og så hefte litt mer, så over. Litt i gang, så er det bare å kjøre fra side til side. Og så når jeg har, kan jeg lage en slags dekor rundt hullet, som også forsterker det litt. Frihåndssyning på ganske primitivt nivå, men det gir en veldig fin effekt. Så kan jeg også gå, hvis jeg nå begynner å dreie rundt, så vil du se at jeg får samlet noen av disse her, sånn at jeg får som en slags spindelvev. Denne metoden er
er jo ganske dekorativ, så hvis du har lyst til at redesigne lidt af dit gamle tøj, eller kanskje ungenes få lidt mere personlig præg, så er det en fin måde at dekorere på. Skulle du også have fått et lidt større hull i en t-skjorte, så er det jo en veldig god måde at faktisk lage det større, og så bliver det designelement, som du kan være stolt af at have på dig. Når man skal begynde at sy, så er det en ganske stor udgift at købe stof. Men allerede fra jeg var liten, så fandt jeg en løsning på det. Jeg gik til moren min og fik en gammel duk, som jeg da sydde om til en buksedrakt. I dag så har jeg været over i skapet til mannen min og fundet hans gamle skjorter. Og de er jo veldig fine, og det dejlige det er jo at de har været vasket mange gange, så de er perfekte hvis man vil bruge de og sy de sammen, sådan at man kan lage for eksempel en kvilt til en ny baby i familien, eller bare lage noget til sig selv. Det er også det gode ved skjortene, det er jo at de består af ganske store stykker, sådan at man kan lage for eksempel et forkle hvis man vil det, eller en nederdel, et skjørt. Man kan også bruge de til at dekorere forskellige steder. Og her ser du at jeg har laget selve mappen eller permen i recirkulert jeansstoff. Og så har vi jo disse tingene, gamle t-skjorter, gamle ting som ligger, som vi da kan pifte op, og at det kan få et nyt liv, bare fordi at de blir litt kule og stille igjen. Bernina, made to create.